personer hvis det livet I terrorhandlingene I Oslo og på Utøya. De omkomne Gunnar Linaker, 23 år, Bardu. Tove Åshild Knudsen, 56 år, Oslo. Hanna M. Orvik Endresen, 61 år, Oslo. Kai Hauge, 32 år, Oslo. Sharidan Svebak Bøhn, 14 år, Drammen. Silje Merete Fjellbu, 17 år, Kim. Hanne A. Balk Fjalestad, 43 år, Lunder. Bano Abubakar Rashid, 18 år, Nesodden. Syvert Knudsen, 17 år, Lyngdal. Didrik Aamodt Olsen, 19 år, Nesodden. Simon Sæbø, 18 år, Salanger. Synne Røyneland, 18 år, Oslo. Anne Lise Holter, 51 år, Våler I Østfold. Trond Berntsen, 51 år, Øvre Eiker. Birgitte Smetbakk, 15 år, Nøtterøy. Margrethe Bøyum Kløven, 16 år, Bærum. Even Flugstad Malmedal, 18 år, Gjøvik. Tanta Di Partelliani, 23 år, Georgia. Kevin Gå Bærland, 15 år, Asker. Silje Stamneshagen, 18 år, Asker. Hanne Kristine Fridtun, 19 år, Stryn. Kjersti Berg Sand, 26 år, Nord-Odal. Håkon Ødegård, 17 år, Trondheim. Ambulanse på vei. Sondre Furseth Dale, 17 år, Haugesund. Henrik André Pedersen, 27 år, Porsanger. Eivind Hovden, 15 år, Sokker. Rolf Kristoffer Johansen Perå, 25 år, Trondheim. Sverre Flåte Bjørkavåg, 28 år, Sura. Eva Katinka Lykken, 17 år, Sarpsborg. Ismail Haji Ahmed, 19 år, Hamar. Maria Mågerø Johannesen, 17 år, Nøtterøy. Modupe Ellen Avoyemi, 15 år, Drammen. Lene Maria Bergum, 19 år, Namsen. Uten puls. Guro Bakdal Håvold, 18 år, Ørsta. Marianne Sandvik, 16 år, Stavanger. Andreas Dalby Grønnesby, 17 år, Stange. Sondre Kjøren, 17 år, Orkdal. Bendik Rosnes Ellingsen, 18 år, Gisem Dogan, 17 år, Trondheim. Snorre Haller, 30 år, Trondheim. Johannes Buø, 14 år, Mandal.
Karar, Mustafa, Kasim, 19 år, Vestby. Andreas Edvardsen, 18 år, Sarpsborg. Ronja Søttar Johansen, 17 år, Vest. Emil Bokkenhaug, 15 år, Levanger. Åsta Sofie Helland Dahl, 16 år, Sortland. Monica Iselin Didriksen, 18 år, Sund. Rune Havdal, 43 år, Øvre Eiker. Tore Eikeland, 21 år, Bergen. Espen Jørgensen, 17 år, Bodø. Karin Elena Holst, 15 år, Rana. Alexander Aas Eriksen, 16 år, Meråker. Victoria Stenberg, 17 år, Nes i Akershus. Ruth Benedikte Vattendal Nilsen, 15 år, Tønsberg. Isabel Victoria Gren Sogn, 17 år, Oslo. Ida Beate Rogne, 17 år, Østre Toten. Elisabeth Trønnes Li, 16 år, Halden. Monica Elisabeth Bøsei, 45 år, Hole. Håvard Vederhus, 21 år, Oslo. Karina Borgund, 18 år, Oslo. Ingrid Berg Heggelund, 18 år, Oslo. Harald Kuven Mjelde, 18 år, Osterøy. Horntip Ardan, 21 år, Oslo. Andrine Bakkene Espeland, 16 år, Fredrikstad. Torjus Jakobsen Blattmann, 17 år, Kristiansand. Jamil Rafal Mohammed Jamil, 20 år, Egersund. Tina Sukuvara, 18 år, Vadsø. Fredrik Lund Skjetne, 18 år, Eidsvoll. Steinar Jessen, 16 år, Leita. Leila Selachi, 17 år, Fredrikstad. Henrik Rasmussen, 18 år, Hadsel. Thomas Margido Antonsen, 16 år, Oslo. Mona Abdinur, 18 år, Oslo. Anders Kristiansen, 18 år, Bardu. Jon Vegard Lervåg, 32 år, Oslo. Ida Marie Hill, 34 år, Oslo. Hanne Ekroll Løvli, 30 år, Oslo. Jeg lyser fred over de dødes minne og ber om ett minuts stillhet.